Ja, Paul, du hadde muligheten til å avgjøre og fortelle hvordan, hva du tenkte på i straffen. Jeg tenkte på straffen i mål, da. Det langt fra tanke til handling, tydeligvis. Lenger enn hva jeg håper at det skulle være rett og slett en elendig straffe av meg. Det topper det en dårlig kamp. Så, nei, men det er synd. Jeg har beklaget til guttene, for de hadde muligheten til å ta med oss tre poeng på en skikkelig skytkamp. Og den muligheten, den gir meg over kaja. Det er det som skjer for å ta skylda for det. Men ja, har du en spesiell strategi for å straffe, eller tar du det bare der og da? Nei, altså, egentlig så skal jeg jo sette deg frukt, så hvilken vurdering jeg gjorde der. Det var pace, det var ikke flaut. Vi fikk med oss uansett ett poeng da. Unngår å tape igjen, nå er vi 8 foran Stabæk. Hvordan vurderer du den kampen? Nei, altså hvis de tar ett poeng mer enn Stabæk resten av hver runde der resten av sesongen, så tror jeg de skal få det tøft mot Asien. Neste kamp er mot Stabæk, og det er vel nesten en matchball for oss? Ja, etter den så er det vel fort 11 poeng, og da begynner det å se fint ut.